Ja, Kjetil Knudsen. Da står vi her med som sølvvinnere i Norgesmesterskapet, men det føles kanskje mer som et tap enn en vunnet sølvmedalje. Ja, så når du er i en cupfinale så er det alt eller ingenting, og vi tok ingenting i dag. Og så er det helt greit det, sånn, kampen satt under ett, og hva vi får til i dag, hva vi skaper i forhold til hvem vi skal være og vår identitet, så synes jeg egentlig at vi har ingenting å klage på, for vi må gjøre det når vi har muligheten, og det var vi rett og slett ikke god nok på i dag. Det har jo vært en, altså hvis du ser hele 2022 under ett til nå, da, så har det jo vært veldig bra, og så har det et par siste kampene lugget litt mer. Ser du noe grunn til at det er blitt sånn, eller er det mer tilfelligheter, tenker du? Nei, det er litt sånn at jeg tror vi må elske å stå litt i denne situasjonen nå, der vi møter et litt annet type motspill. Det har ikke vært god nok til å håndtere i noen av kampene vi har gjort det periodevis. Og da må vi stå frem litt. Vi må jobbe beinhardt på feltet nå. Vi må jobbe med vår identitet, om vi møter et lavtliggende lag eller et høytliggende lag, om det er mann-mannspill eller hva F-en det er. Og vi må ha en energi og en grunnleggende tro på at vi skal få det til. Og da må vi, jeg synes vi må stå opp mer enn vi gjør i dag. Og så har det vært et hektisk program, så det ser ut som vi mangler litt på energi i dag. Og det er litt skuffende, men det er vel fakta. Og vi behersker også dessverre gresset går det dårlig i dag. Vi har utrolig mange tekniske feil. Så gjør at vi aldri får den rytmen som vi ønsker å ha. Er det ekstra bittert at det på en måte lugget såpass mye i en cupfinale, en kamp som selvfølgelig betyr veldig mye både for dere, men også for de 9000-10000 bodøværingene som er på tribunen? Ja, nå har jo ikke jeg er jo ikke en som oppsummerer så mye i garderoben etter kamp. Det skjønner jeg ikke helt poenget med, men når jeg skal stå og svare nå, så jeg svarer rungende ja på det. Jeg er skuffet over at ikke vi står bedre frem, at ikke vi lager en heidundrende fotballkamp for alle som har betalt masse penger for å komme og se oss. Så det var sånn jeg drømte at det skulle være, men vi er for langt unna i dag, og det er jeg skuffet over. Ny sjanse allerede på søndag da. Er du begynt å tenke på neste kamp allerede? Nei, jeg er... Må være ærlig at det er jeg ikke. Det er liksom, du går all in i denne kampen her, men jeg skal switche ganske fort i forhold til å komme i gang med Lillestrøm. Men først og fremst er jeg opptatt at vi skal komme i gang med oss selv, og vår identitet, og hvordan vi skal fremstå, og hvordan vi skal spille, og det begynner ganske fort. Selv om det har vært noen veldig artige sesonger, så har det jo vært en og annen enkelkamp som ikke alltid har vært like bra, men Glimt har vært veldig god på å slå tilbake. Er det det som er planen nå da? Hvordan skal dere klare det å slå tilbake allerede på søndag? Nei, det er å erkjenne at prestasjonen i dag, og delvis mot vikingeperioder og mot Roma, ikke er gode nok. Og så er det å tydeliggjøre fra oss som styrer laget og være tydelig på identitet og virkemidler for at vi skal kunne både være god mot lavtliggende lag og mann-mann-lag eller høyt pressende lag. Det må øves på feltet nå. Det må øves med kvalitet, og det må øves med dedikasjon. Selv om du er skuffet, så får jeg avslutte med å gratulere med en sølvmedalje da, i Norgesmesterskapet i 2021. Ja, det sier jeg takk for, og så får vi gratulere Molle med en gullmedalje.